reconnaissance airplane coming over, reconnaissance airplane coming over. And then they thought, okay, now they have been observed. The last time I saw our brave captain, and I think we all agree that he is our hero, because he made the decision and he gave the orders about who would go in the lifeboats, and he was in very, very good control of the ship and the crew. But I also remember the planes that flew down low over our lifeboat, and I think that they were aware that there were people on the lifeboat that, and they had they took no action to harm us at that time. So we were happy about that. And then I wonder if you remember that we were several hours, maybe 3 hours in the lifeboat, and did anyone wonder if we would ever be found and picked up from the lifeboat? Han sier at ja, han husker selvfølgelig også Karini og det bildet av at han får gro av vinkel og våt hvor det glemmer jo han aldri. Han sier at Karini var jo den store helten, for det var jo han som altså ga ut om at dere flyktninger fra Sørøya først skulle i livbåten. Så han fortjener vel all den honnør han kan få, den avdøde kaptein Karini. Og han husker også selvfølgelig de tyske flyene som kom over når dere lå i livbåten der. Men så lurte han på, det var jo noen timer, kvart-tre timer vel i livbåten her, om var dere noen gang i tvil om dere ville bli reddet? Ja, det er klart vi var jo i tvil. Det var vi jo, for det var, da var det jo bare oss der i livbåten, på det store havet. Så. Men vi stilte dem på at han Kemper hadde klart å sende ut noen melding, og det hadde han jo gjort. Så etter en par-tre timer så kom det jo først et fly der, sånn rekognoseringsfly, og så hadde vel dem sagt hvor vi posisjonen hvor vi lå, altså. Og da kom jo de han to destroyer, etter som jeg har fått hørt, som kom til da, og da var vi jo veldig glad når vi så at det dukket noe lys. Ja, vi var ikke så glade i å begynne med, for vi trodde det var tyske båter som kom da, til å begynne med. Men når vi fant ut at det var engelskmann, så da var vi jo lykkelig da. For da visste vi at vi kom til å bli berget den gangen også. Og det var jo mye som vi kan takke han Kempel for, at han klarte å sende ut noen meldinger og sånt. Ja, vi tenker, det kom jo et fly først for å vise hvor, for vi hadde jo en del avdrift, så det var sikkert ikke den der posisjonen som, sånn vi så jo at den kretsa der, og så en stor, jeg vil huske at det kom tre sånne krigsskip og bort til oss, at det var tre stykker som kom der, for å se om det var noen som, å plukke opp dem som var i vannet eventuelt. Så jeg er helt sikker på at det var tre båter som kom, men de gikk litt spredt, så det var kanskje ikke godt å se alle. Men det var jo en god del sjø der. Og så kom jo en båt bort til oss direkte, og så begynte å ta opp, de tok tak i folk og bare prøvde å få dem inn etter hvert som båten halla over. Så jeg skulle jo prøve å klatre opp sjølet, jeg fikk tak i gelendret der, men så var det et par stykker som høg tak, og så inn på dekket med oss, og så inn i lugaren, og heller inn i salongen da. Så det var skikkelig til liv. Og vi fikk jo veldig godt stell der da, når vi kom ombord. Så. Vi var jo blitt båt alle mann da, så det var jo inn og få nye klær og sånn. Så det var skikkelig greier ombord der. Men vi var jo glad for at det kom ombord da. Noen gråt jo, og noen... Men den livbåten, den ble ikke tatt ombord, så den ble liggende der og flyte, og ble ute i havet der.
Jeg tror det. Ok. Well, Nils first said that, oh, you remember all this stuff. Yes, they, of course they were in doubt as to whether they would be safe, because to be out there alone on the ocean in that lifeboat, you know, I mean, they would know, you know. But then they trusted you. They trusted the signals you'd sent out, and there was a reconnaissance airplane coming over, airplane coming over, and then they thought, okay, now we have been observed, maybe we will be saved, you know. And then when finally Nils remembered two destroyers coming, and then they said, okay, now we're going to be okay, now we will be saved. First of all, but first they were afraid, they thought it was German boats. Then, when they realized that they were English warships, then they were very happy about that, of course. And Sigvald says, but he remembers clearly three destroyers. Yeah. But they were going a little bit spread apart. Yeah. But he remembers three destroyers, you know. There were. I think that's correct. That's correct. And one of them, and of course they were looking for people in, you know, sitting in the sea, you know, and of course also when the destroyer came up and they started to pull people on board, you know, he wanted to climb himself, you know, but then somebody grabbed him and took him on board and then down into the cabin, and it was warm and they got food, and then it was all over, you know, and they were so happy from that. Yes, we were all very happy when we got aboard that destroyer, and I remember it very well. And by that time, I was tired, and I think I became, you know, I just was so exhausted, I fell on the deck, I think. But it was a very happy time, and we're happy to be able to be here and talk with you about it. And I think I should mention that in English we have an expression, it's an ill wind that blows no good. Now in this case, the wind started the problem, and I have always wondered what good came of it, but I guess it was that I was able to meet some very nice people and come to Norway and talk with you people. It's been a great time for us. We're happy to meet you. Yeah, I'll see you also. Han sier det kom på dekket på den destroyeren, så var han så sliten, så han bare datt sammen som en klut på dekket. Og han har jo mange ganger lurt på om det kom noe godt, om det kom noe godt ut av denne episoden i det hele tatt. Han sier at det som i hvert fall kjennes veldig godt for Spread Campbell i dag, det er muligheten han har hatt etterpå til å treffe nå blant annet dere igjen, og andre som har vært med på dette her, og at han føler at han har fått mye gode nye venner i Norge. Ja, det har jo vært artig for oss å treffe de andre som overlevde etter den andre amerikanere som overlevde etter den båten der. Jeg vet ikke om Campbell har vært borti de andre som av de amerikanske soldatene eller offiserene og det som var ombord i den båten der, og man har snakket med dem, og hvor mange som er falt bort. Så det er dem som lever. Campbell er jo en av dem som lever fortsatt. Og det er vi jo veldig glad for, at vi har fått lov til å treffe ham. Det er første gangen jeg har truffet ham etter den episoden ombord i den der destroyeren der. Så det er jeg veldig glad for. Could you shake hands again, please? Nils, good to know you. Good to see you. One more time. One more time. Sigmo. Yeah, thank you. Good to meet you. Any other? Nils. Happy to meet you. Takk for at du var med og redde oss. Thank you. Og berget livet vårt. Ja.
I just wanted to mention this, but well, of course, this, okay, I don't need to translate this last thing. I think right. You know, thank you for saving us, and we are so happy to meet you too. Yeah. The one thing they mentioned, kind of two things. One was in the lifeboat to be able to keep up their spirit. Yeah. They were singing religious songs. Oh yes, I remember that. Yeah. I don't know if you have that any was good. You want to comment on that? That was one thing. And the other thing is that, of course, when you were all safely on board the destroyer, they left the lifeboat just drift away. That's right. We didn't. They didn't. Yeah. Bring it aboard. They right. just let it go. I don't know if you need to, or if you would. Right. Anything you want to comment on that particular? Well, I shall I come on the singing. Yes, yes. Yeah, let me come. Yes, please. Ja, vi bare nå sa jeg bare nevnte det her at det sang salmer i livbåten. Og da er det som ja, det husker jeg så har jeg lyst til å si litt om det da. Ah, ja. Jeg tenkte at som Stefan spurte om noen visste om det var mange igjen. Ja, ja, ok. Ja, takk. Also, he asked you, would there be many other Americans from that particular incident left alive today, or and are you in contact? Mm-hmm. Yes. Okay, I'll comment on that. I remember the singing, and it did cheer us. It did give us hope, and we were happy to have that that feeling. You ask about other Americans. There, as far as I know, there are two other Americans that are still alive. The two are Dick Burbine, who lives in California, and he was an oiler. He worked in the engine room, a young man. I think he was only about 17 years old. He is still living. He lives in California now. And the other one is Chuck Reed, and he lives in Michigan. He was about 18 years old at that time, I believe. And he's still living. Those two are the only ones that I've been in contact with in the last several years. Some of them died in the last couple of years, and I had talked to those people. Han sier at det to han har hatt kontakt med, to han kjenner til som fortsatt i livet, og det ene til Dick Burbine. Han bor i California. Han var altså sånn motorassistent om bord. Han var av de som måtte hoppe på sjøen fordi livbåten ble knust, og han ble tatt om bord i Zambesi da han ligget i sjøen i 3 år. Og det andre er altså Chuck Reed, som bor i Michigan. Og det er de to han kjenner til. Men da, I thank you so much, men bare bli sittende, dere to er litt rammet, så var det inn i Kobberfjorden, ja. Ja, og så var det i Gamme der, og så, ja, så var det etter hvert så var det over fjellet da, selvfølgelig. Ja. Jeg får spørre dere litt, så får vi se hva vi rekker, for vi må være ute her. Ja, vi må være ute snart. Det er litt over. Vi kommer og sjekker. Ja. Kanskje hvis en av dere kunne begynne med å fortelle at vi bodde på Ramnes under krigen, og det var jo mye kontakt med tyskerne, de var jo inn og ut hele tiden. Det var jo rassier omtrent hver uke, det kan bli kommet og stå etter rad, og bruke vær, og oppførte seg ganske sånn, ja, autoritært, og opp med døra, og ja, her er så snill, og det var liksom, fortell litt om livet på Ramnes når tyskerne, det var, herrearbeidere, måtte jeg få si. Ja, for det var jo... Jeg skal bare begynne å si at vi bodde jo på Ramnes, ja, på innsida under krigen. Ja. Og si litt om det stedet dere bodde på, Nytternestedet. Bare hvis du kan begynne på den måten. Ja, vi bodde på Sørøya, på innsida Sørøya. På en liten plass, vet du, Nessodde der. Og det var to familier der. Det var vi også, en annen familie som bodde der. Så, og da tyskerne begynte å komme dit, vet du, og for far min hadde gjemt unna gevær og radioen. Men han hadde ikke noe særlig tro på han, han hadde mist
Och det var ju liksom sånt att han hade mistat det i sjön där där när han skulle färd och levera in. Han kullsäkte ju med båten där, en sån Nordlandsbåt. Så där var ett litet ögonblick kom på det där. Så då hade han liksom mistat allt det där som han skulle levera in, radion och gevärarna och det här. Men saken var ju den han hade gömt dem unna på Ramnes i källaren, en sån jordkällare som vi hade där. Där hade han allt det där där utstyret sitt. Så därför blev det väldigt mycket razzia där och det blev ju avhör och allt med. Vi blev ju trua med gevär. En gång vi var och läckte upp i backen, vi ungarna och så bestemor vår. Så kom de igen då, tyskarna vet du. Och då vinkade de oss ner från fjället då. Ja, då måtte vi stille oss upp i ungarna och så bestemor vår där. Och så blev det avhör. Vi var ju skalvio som bara det, vet du, vi unga. Men den fick ju inte något på oss då. Så för vi hade inte gjort något galt i helt allt. Men den trodde säkert att det var någon som de gömte sig där. Så det var det. Det var nog det jag ville. Och så hållt vi på en stund då. Och så vi så efter vart så... Ja, det här med kongens proklamation, det blir ju tvangsevakuering då. Ikke sant? De tyskerne forlangte tvangsevakuering, og samtidig så gikk det ut melding fra kongen i London om at dere ikke skulle la dere tvangsevakuere, og at hjelpen ville komme snart, var det ikke? Jeg vet ikke, hva slags rykter hørte dere rundt det der? Ja, det var jo sånn at vi hadde ble oppfordret om å gjemme oss vekk for å hjelpe eventuelt russene og de allierte her med hus og mat og sånt der, eventuelt. Men saken var ju den att vi hade ju nog med att berga oss själv. Vi hade ju inte mer som vi klart. Och då till slut så måtte vi ju sticka av från Ramnes. Så for vi in till Kobbefjorden. Men för vi nådde så långt så kom tyskarna runt Nesse där. Så måtte vi hiva oss i fjärra och gömma oss väck där under steinarna och sånt. Det var ju självklart mörkt då. Men de hade kanske lite misstanke om att vi var ikke kommet så langt, for han hadde vært på land i Ramnes, og antagelig kjente at han var litt varm og sånn. Men han visste ikke helt sikkert hva vei vi hadde tatt. Så derfor, men vi klarte da å stikke oss unna der, en par tre timer til de for. Så da var det å ro videre. Det husker jeg godt, det der. De skaut jo opp i fjellet der og sånn. Men vi var jo litt redda også. Jeg er sikker på at hvis vi har blitt tatt da, for da har vi sikkert antagelig blitt skutt. For det var det. De har begynt å bli veldig desperat, tyskerne da, for de måtte jo stikke under rusten. Så de var ikke bare å skøye med da. Det var det. Bare for å få litt sikker nå da, så bare et litt øvrig sikker, så ble det å flytte inn i en gammel, og da ble vi tilværelsen ganske primitiv for dere alle sammen, både med hensyn til klær og mat og ja, i det hele tatt komfort. Det ble veldig ikke så mye. Kanskje fortell litt om den gamle nå, hvordan det så ut? Først kan jeg fortelle en episode fra Ramnes. Mens vi bodde der så kom det en tysk troppetransportskip som for forbi der. Og akkurat utenfor oss da kom det noen fly som begynte å, engelske fly sannsynligvis, som begynte å skyte på det her. Transportskipet der, og det ble forferdelig. Vi var jo i huset, og noen av skuddene kom og traff huset, så vi måtte rømme oss og forsvinne. Så vi var jo vant til skyting fra før, og fra det ene og det andre. Og så når vi liksom kom ifra Ramnes og inn i den gammen der, så hadde vi en gammen med sjøen først. Den var bygd lenge før den, så det var en som vi brukte når vi hentet ved og sånn. Og så var det til oss å lenger opp i bakken, baken som høv, grave en gamme der, nede i bakken, i myra. Og der, det var en familie til, så mann og kona, de hadde ikke noen barn. Så de var sammen med oss hele veien. Og da fikk vi gjort i stand den øvre gammen og fikk flyttet dit. Og så gikk det en elv som gikk ned til sjøen. Og hver gang det kom folk der, så måtte vi liksom si at de måtte gå opp den elven, så det ikke ble noe spor om vinteren. For vi var redde for at vi ble oppdaget og sånn. Og så far min hadde to båter der inne i fjorden. Men han hadde veldig fin
anordning, så han, når han kom dit, så søkte han de båtene på bånd, så ingen så. Og så kunne han bare trekke en tråd, eller tau, så flottet dem opp igjen. Og så brukte han å være ute og fiske da. Så en gang holdt han på å bli tatt. Han hadde vært ute og fisket. Så kommer en oppsynsskip, et tysk oppsynsskip inn fjorden der. Så fikk han råd til land, og så fikk han liksom bare slengt tauet på land og gjemt seg selv. Så det så ut sånn i båten, og det driver dit. Så da ble han ikke tatt den gangen også, heldigvis. Så da, men det var jo veldig kummel i den lille hytta der. Det var bare ett rom, så vi måtte være alle der. Og så fyrte vi jo veldig forsiktig i den der. Vi ble jo angrepet der en gang, for vi ble jo angitt til tyskerne om vinteren. Det var en mann som drev enmannskrig der, som hadde vært hos oss. En fra Sørøya. Vi vet godt hvem det var, han er dessverre død i dag. Så han kom dit også noen dager før. Og så lå det en båt inni der, en sånn kjart, men de hadde tang over båten, så den vistes ikke egentlig. Og så bodde det en kar oppe i bakken, en som vi kjente helt på andre siden, men den hytta var helt åpenlyst. Men de så ikke så langt opp at de så den hytta der. Det bodde en mann der, en gang eldre kar. Men vi brukte jo å være og besøke når det var sånn fint vær og sånn, ikke noe snø og sånn. Men det var verst når vi ble angripet der, og tyskene ble oppgitt først. Og så kom de inn fjorden der, og så begynte å lete. De hadde rent på ski rett over taket, det hyttetaket som vi bodde i. For de visste at det var folk der, men de fant dem ikke. Og så lå de hele natten og skjøpt med sånn bombekaster opp i fjellet, i håp om å treffe den her hytta som vi lå. Da var det jo veldig traumatisk. Litt om den der... Ja, jeg kan fortelle litt om det den huleboerlivet der. Vi lå jo som sagt i tre måneder i den jordgammen da. Det var jo en sånn, det var jo nærmest den jordgammen da. Tre måneder, trangt og trasig var det, og to familier var jo der. Så det var ikke mye plass å røre seg på. Til slutt da, vet du, så ble vi fri for mat. Og vi hadde jo sånn sei som far min hadde saltet der. Men det ble lite av den også. Men så klarte han å komme seg og fiske noe av fisk. Men da hadde vi ikke noe å varme, koke det på, så vi måtte bare strø salt på oss og ette sånn det var. Så det gikk litt trekt til å begynne med, men vi klarte det. Så vi fikk jo litt mat i oss. Men det var virkelig kommelige forhold der. Han fortalte om den første hytta der vi hadde nede i fjæra. Det var ikke hytta, det var nesten. Så, for det var jo enda verre å bo. Men vi bodde heldigvis bare en natt. Andre dagen så flyttet vi opp der. Om natta igjen så kom tyskerne. Og så, da skjøt de bare sunnet den hytta der. Men da var vi heldigvis kommet oss ut der. For det var noen som liksom hadde gjett oss opp hvor vi lå hen først. Men de hadde vel håpet på at vi hadde klart å komme oss unna. Og det hadde vi gjort. Men de bare skjøt den sunnet. De var ikke på land engang. De kom først andre dagen og se om det var. Skulle plukke opp liket. Men hvis vi nå, vi må nesten, vi har vel 5 minutter kanskje, men vi må få litt om når dere fikk beskjed, og hvordan dere fikk beskjed om at dere skulle over på yttersiden, og hvordan den turen var løpt da. Jeg kan fortelle om det. Ja, ok. Vi hadde to onkler, vet du, som for mye på Sørøya der og hjelpte de der flyktningene som var i hulene rundt omkring. Ene hette Alfred, og den andre hette Olav. Det var den som kom med beskjed, liksom, hva som skjedde hele tiden, liksom sånn. Så, de kom jo av og til med mat også, men de hadde jo ikke begrenset. De hadde jo begrenset hva de kunne ha med og sånn, og få tak i da. Så det var derfor de. Men det var dem som kom med beskjed, sånn. At vi skulle oversjøre. Ja, nå var det. Vi hadde hørt at det skulle liksom komme båter fra
fra Murmansk og hente oss. Så vi ble jo samlet inn i en fjord, den heter Øyfjorden der. Det var jo masse folk etter hvert kommet der, gikk vi over i Sørøya i sånne puljer, vet du. Vi kunne ikke gå alle på en gang, liksom. Tilfellige tyskene kom, så. Men vi kom oss da over til slutt. Det var gamle og unge og små, ja. Unger, og, ja. Og midt på vinteren, og hvordan forløp den turen, men litt på Sigvann og til venstre, er det så får vi litt av begge to, ja. Vet du, ja. Den turen kan jeg fortelle om. Da vi skulle over fjellet, så var vi en pulje på 6 unger, altså en voksen, som skulle gå sammen der. Og han hadde en sånn krage Jørgen med seg, i tilfelle at vi ble angrepet på fjellet. Så gikk vi oppover. Jeg hadde jo sånne ski da. De fleste ungene hadde ski som er laget av tynnstav og forskjellig sånn. Så vi måtte jo gå på ski da. Så kom vi opp på fjellet der, og så kom det noen etter linja, telefonlinja, to stykker som var på linjebefaring der. Gikk i hvite dresser. Og da måtte vi gjemme oss, for vi trodde det var tyskere. Og han som var med oss, han voksne mann, han hadde gjemt seg han, men vi så ikke mer til han. Så da var han borte. Så måtte jeg liksom få samlet de andre, og det ble jo fryktelig leven om eller vi, noen ville dit og noen ville dit. Men jeg hadde jo gått på fjellet før, sammen med far min, så jeg visste jo hvordan det var å gå i. Og dessuten så blåste det litt, så vi hadde ikke noen spor å gå etter. Men jeg hadde jo vært på sjøen og visste som innretning hvilken vei de gikk de andre, liksom. Ja, så nei, den skulle ikke gå den veien. Noen ville gå den veien, og sånn. Nei, så sa jeg, vi kan gjøre det sånn at vi stiller oss opp, og så skal vi marsjere akkurat som vi er en sånn soldatflokk som marsjerer vi den veien. Så. Og da gikk det fint, så gikk jeg først da, og så de andre følte etter. Ja, for så hadde vi fått beskjed om hvor dere skulle samles, ikke sant? Ja, vi hadde fått beskjed om, det var, nei, ikke direkte hvor vi skulle samles, men det skulle vi samles i Dønnesfjorden, der på andre siden. Vi skulle gå mot Dønnesfjorden, liksom. Men jeg hadde ikke gått over fjellet der før den veien. Men jeg hadde vel gått på fjellene før, så jeg visste jo hvordan. Det hadde vi jo gått mye i Kobbefjorden og sånn. Sammen med far min, og de brukte å se om tyskerne kom og sånn forskjellig. Og likens om sommeren, og vi gikk og samlet dyra og sånn. Så jeg visste jo hvordan det var over fjellet. Så, og så under turen over fjellet, så var det jo noen som måtte tisse, og så måtte jeg hjelpe dem, og sånn ene med det andre. Noen var jo yngre enn meg. Men det gikk bra. Når vi hadde kommet nesten til hytta, så kom de der tunklene, Alfred og Olof, treggene ut med reinstyrskinnet etter seg. Og det var en av brødnålene som de hadde i det reinstyrskinnet. Så kom de bort til oss, og så fortalte han, der er hytta, så det er ikke så langt igjen. Så vi følte liksom etter dem og kom oss i sikkerhet. Og de var ute og skaut når reina fikk tak i mat, og så ordnet opp frøkling. Så det var. Men så, det var noen som ble på fjellet da, men de kom seg over andre dagen. De hadde letet etter. Så det var jo litt traumatisk. Og hvor var det dere samlet? Var det Nordfjord, Børsfjord eller Sandøyvåp? Nei, det var overfor Dønnesfjorden oppe i en sånn hytte først. Jo, men jeg tenkte på det hvor de stråene kom, ikke sant? Og ja, det var nede i Dønnesfjorden i bukta der. Da måtte vi ned. De kom jo ikke med en gang dit. Så vi var jo en par dager i denne hytta der, og så ble vi fraktet ned der når den kom inn i fjorden. Er det Bøfjord? Nei, det var Dønnesfjorden. Ja, for det var i Bøfjord, Nordfjord og Sandøybåten, så var det de tre stedene hvor det skulle plukke av folk. Ja, men det her var i Dønnesfjorden. Ja, for Bøfjorden og Dønnesfjorden, den ligger helt at med en annen sånn, at det er bare litt sånn messe over sånn. Så det kan jo omtrent være det samme akkurat i fjordene. Men det skal liksom være Dønnesfjorden at vi, ettersom jeg husker jo hva jeg fortalte. Også det gamle jeg fortalte om, at det var farvåret sa sånn at vi hadde kommet til Dønnesfjorden. Også den hytta der som vi kom til da, når vi kom over fjellet, det var nok så mye sne der. Vi så ikke noen hytta, vi så bare et rør som stakk opp av sneen. Ja, de begynte å spørre, hvor er den hytta henne? Det var jo ingen som så. Nei, men når vi kom til dem, da hadde de grovet en sånn tunnel ned sånn der. Så vi glei bare ned der. Og vi var jo så sultne når vi kom over der. Men så hadde jo kokt reinkjøtt igjen. Den som styrte der liksom. Så det var jo forferdelig godt. Vi somnet jo med en gang vi hadde ett. Ja,
han med bror Nils, han gikk i en annen fylje, han var ikke sammen med den derfor jeg gikk. Så han gikk på en annen, så han kan jo fortelle om hvordan fylje det var han gikk på hvis han hadde tid. Men det gikk jo bra. Det gikk bra til slutt, og takk for det.